grundnar man kunde nevnt fyrir kvui. Jeg har tutt King James bøkna. Som du langt sørst her uteljande. Men jeg får gjeva der nekrara trætt og Jesu navne. Og Herren salva mun munn og salva tunni øyrir ut hjärsta. At høyra så ut år sannløygan. Jeg har hørt øyla nekva talarar nevna til dømes at the anointing breaks the yoke. Og så brukar det ikke King James. Og den Bibelen tar bruka, hun sier ikke the anointing breaks the yoke, men tar vittna til King James, men er ikke menn for jeg ber henne. Og hatt nevner jeg først, til at jeg har langt nevnt dette verset her, Jesaja 11, Jesaja 28. Og et annet slukt døme at tar tås om the still small voice. Og at det stender bare øynasten i Bibelene, at det stender ta Elia var runden ut i øymarsen, han krekva seg en hedlig her, og Herren kom til hans her, først i en stormus og hjerskjalt og alt det her. Og det endar vi at han hørte a still small voice. Og tørst hos om heilig andans rødd og sånn ekka, and the still small voice, men det her var det fra King James, og bæra King James. Så er det til bæra King James, Bibelen som hever ordentlig, ta 100% ratta, som bare sitter så fast, og så, ta vil bare hengande, altså, ta fyrir steator. Du føler, du lyser etter, du hørsta, ta vorst du ut noen andre, at hatt det ratta. Fyra kongabøk Nujan, fra 11. And he said, Go forth and stand upon the mount before the Lord. And behold, the Lord passed by, and a great and strong wind rent the mountains, and brake in pieces the rocks before the Lord. But the Lord was not in the wind, and after the wind an earthquake, but the Lord was not in the earthquake. And after the earthquake a fire, but the Lord was not in the fire. And after the fire, a still small voice. A still small voice. Herren kom, han ferreist forboi, ødlese tingene, disse rævlige tingene, disse eggvislige tingene som kom, og de gikk undan Herren. Det samme finner du til Habakuk kapittel 2. Herren kom, og det var det rævlige, først kom av sånne eggvislige rævlige ting, men så kommer Herren, og til Herren kommet, ta det bare en ljaume, et ljus, etla en rødd, en still små rødd, til det som Elia hører her. Han hører altså, ta Herren kommet, ta hører han ikke vind, og flere som Dahl og Victor sier. Og han hører han en rødd, høylig andans rødd, Guds rødd. Nästa vers sier så, and it was so when Elijah heard it, kvært, røddina, that he wrapped his face in the mantle. Det er ikke nekka spesielt at det hørte av flere. Og flere en vøyker vinter. Hvis du hørte av flere, så får du ikke badla det inn i din kappa og krekva det. Når det som gjør at han badlas inn i kappan, til at han hører en rødd. And it was so when Elijah heard it, that he wrapped his face in his mantle, and went out, and stood in the entering in of the cave, and behold, there came a voice after her. Ta var Herren nok kommet inn. Han kom forbi, så kom han inn, og han hørte først røttene, og så blir Elia lukka som smegen, skammast, så får han ut, stilla seg i inngångtene, og røtten kommer atter. And behold, there came a voice unto him and said, What doest thou here, Elijah? Jeg elsker det her. Det har vi gjort i åravus. Bibelen sa Victor sier såles nær, etter hjerskjaltan kom eldur, men Herren var ikke i elden,
Men etter elden hørtes mildt so. Ta Elias hørte til helt han kappan fri anlite, til han hørte så. Hadde det gjør noen mening. Og da han sier, og etter Jarskjoltan kom eldur, men Herren var ikke i elden. Etter elden kom lyte blutt litt fleir. Jeg var ikke en tur ved hunden og kvöld, jeg hørte lyte blutt litt fleir forbi ørene av meg. Det gjør det ikke til at jeg ble vær ved Guds nærvær og krekva meg at han for en kappa. Men hei hørt, hei vet at han nu kommer Herren, han sier det, at nu får han komme, og alt det her hender, og så hører jeg en rødt. Hvis jeg er så blikkdeist, skammeist i et eller annet, så hei jeg krekva meg at han for jakkan kommer. Bøy jeg lukka. Sørst du hette her, det øysene finnes fyrir fyrst og fyr, nekran tog. Fyrir fyrst og fyr av føreskon. Fyrir fyrst og fyr av føreskon Guds år kommet ut. Jeg legger ikke ut hva det sier. Til tås Bibelen av føreskon, til nevne ikke føreskon King James, til til tikkara skam. Samtøyen kommer, ettertøyen kommer vakna, til kristne, Guds ande kommer fyrla sånn at åpne egene av Guds falske, til kommer kjenne det, til kommer vite det. Og så kommer tid at suttjast være til skammer som til det er. Fyrra kongabøg 1920 i førske King James. Og at han av Jarskjoltan kom en eldur, men Herren var ikke i elden. Og at han av elden og en still, små rødd. En still, små rødd. Ta du høyrer høylig andans rødd, ta det akkurat at det her til en still, små. Hun er små. Hun er lydel, hun er still. Du måste lusta vel at høyre henne. Du høyre henne ut en anda. Hun er små. Hun er ikke opplåst, hun er ikke stør. Nei, hun er små. Herren kan også tala som en tåre, som en tåre, eller som fossar, sånn akka. Det gjør han også. Men ta det heilig andans rødd, han stillas bløya, da det bare til den personlige nærværen av heilig andans, så det høyre hans rødd, så skal alt være deia kvist om det, utvarp skal være sløkt, sjømarp skal være sløkt, og du skal være byande, og ikke skal forstyrre det. Du skal være fullstendig og i frie. Og i frie. Jeg har opplevd det. Jeg kjøpte et hus i Rytevik i 2004, og arbeidde på det i halvt annet år. Arbeidde i alle mine fritøy. Kjøpte det bolige, selte det for 30 Og mer til, 30 og halva for snakk. Men medan jeg smuja i og medan jeg arbeidde her, og du varst, bare i frie, så blir jeg høylig anden han snakka med meg. Og han snakka med meg, og han snakka med meg, og han snakka med meg. Og snakka med meg. Og en still blod rødd. Innvendig. Ikke til å si, jeg snakka med en natter. Halleluja. Ja. Samskifte altså. Samskifte. Samfunnet holder andans. 17 Korint. 14-13. Ha sangren 2-14. La meg lese det her hos nu. Boja. Ha sangren. Hva er det? 2-14. Og digva moin, som erst i klivun klettarins, og hinnen løyntu plossun studjana, la meg sjå tunna asjån, la meg høyra tunna rødd, tunna rødd tunn søt, og tunna asjån indesli. Hans rødd òsne søt, og digva moin, og fer bøyron, hon bor i klivun klettarins. Han kletteren i Kristus, her som årsak av at Kristus ble kloven, eller det som tar mestjer
til at Moses slærte kletten. Herren slærte Jesus. For okkara synd og straff ble lagt av han ble slien for okkon. Og ta klona i kletteren, tu syns jeg vil klettur kloven fyre mer. La meg få luvtjat her. Og just her som ta blaue renner, varst du. Årsak av tog, her krekvar hendan en diggvans, i heilig anden han bor her. Tu fast ikke heilig anden utan Jesu blau. Tu mås koma til den kletten som god kleif, og drekka ur hansara sarun, hansara vatten, og ta vatten han gjev der heilig anden. Øysen til, gjør så vel. Ta vatten han gjev der heilig anden, og han sier meg at jeg skal lese der. Nå brøytes det til. Jeg atler tekka døm. Han sier, nøy, fær til Johannes. Så må jeg gjøre som han sier, skjønnøyd. Bekjenna til. Halleluja. Ikke til å si, jeg får nere knæarne, bør jeg gjøre til. Be heilig andan så inntråndjande om at vera tjamar og salva meg til at han sier det ved meg at jeg var livet etter pizzana tjamar at vær nu iver her gjør et innsle. Johannes 6 fra 6:30. At du systa denon, du ståra denon av hatøyne, stå Jesus og råpa i, sigande. Nekar med vår tiste, lat han koma til moin og drekka. Han utrura med, og så skriften hever sagt, ut ur hansara budje, skulle fløyma eier av livande vattne. Ut ur hansara budje, skulle fløyma eier av livande vattne. Halleluja. Men detta tala i han andan, som trygg var han skulle mottaka, til at halja anden var ikkje en given, av til at Jesus var ikkje en durmetter. Detta vattnet som Jesus gjever, så han sier, nekar med vår tist, let han komme til moin og drekka. Ta du så hevedrutje fra Jesus, så kommer han kjelta. Han sier, han utrur av meg, og som skriften har sagt, utur hans er budget. Så ta du trust av Jesus, du måste først drekka fra honom, og så tekker det bostad ut under budget, og så kommer det til at det blir til en kjelt ut under budget, som fløymer, henda fløymer og eier av livande vattnet. Og i Johannes 4:14, her hever dette vattnet i østen vi evet loiva gjerra. La meg lukka lesa til. Det er østen så viktig. Johannes 4:14. Men hver som helst drekker av to vattnet som jeg skal gjeva honom, skal aldri tista. Men vattnet som jeg skal gjeva honom, skal være oi honom, og en kjelta av vattnet, vettlandi opp inn i evigvarande liv. Jesus gjør okkur vatten, og så det ui okkur, men så må vi liva i sin her. Det må være akkurat liv, det må være det som liver ui okkur, det som vi lever fire, og så vettler det opp inn i evigvarande liv. Det slittnar omkant i. Det døyr ikke atter skilt opp. Halleluja. Så må vi færa videre til Johannes 9, vers 33 og 34. Johannes 9, 33. Men ta etter kom til Jesu, så tar at han var deir langt. Og så at han var deir langt, brodet tar ikke legger hansara. Men øyn av hermannen vi øyn spjaute geta i hansara sujo, og vi ta sema kom ut, blau og vatten. Så sier Johannes at her, og han som sa til han gav fragrøying, altså han vittna, han gav fragrøying, akkurat som han gjør i en ratte. Og han sier at fragrøying er sånn, og han vet at han sier satt, at det er mye tryggva. Sørst du hvordan viktig det er? Det er omkring særlig en tøytning for Johannes. Altså en herme, han sa en herme, han stinka Jesus i søyene og blau og vatten kom ut. Så ville onker sagt, jeg kvært om det. Det er det som frelser okken. Det er Jesu blau som vi kjøpt okken, og da vattnet merker til at vi kunne drekka fra hånden,
hvis vi nu tenker at her vi det som Jesus sier sjálvur, vi kunne drekka fra Jesus, og til høyla i anden, og til årsaka av tog at Jesus ble stungen fyrir okkon, han ble gætavur, og i hendur og føtur, og i hans sujo, at vi få bæge frelsena og høyla i anden, men vi må komme til hans herra. Vi må trykke på han, bodja okkom i hans kross, og trykke at vi at han døy for okra synder av krossen, og takk henne for det, og trykk at han døy for just meg, og just det, og lytte han, og liva sammen vi, og liva fyrir han, 100% åndsens linker valsen hon. Skjønner ut, ikke? Først hans brev, 8. Men om vi ganger i ljøsen, og så han i ljøsen, så har vi samfellag for vi annan, og blau Jesu Krist, sånn hansara, rønsar okkom fra allare synd. Og 1. Johannes 5, fra vers 6. Hetta han som kom vi vattne og blaue. Kom vi vattne og blaue? Jeg har ikke ødel vatten og blau i sine kroppe, men det som Jesus kom vi, det var særligt. Det var særligt blau til Guds blau. To Jesu feir var ikke Josef, Jesu feir, feiren at han sa likame God feir. Han Guds sonur, han Guds sonur, Guds sonuren, og han og i kraft av tog øysene god kommende kjøttet. Halleluja. Hette han som kom vid vattnet og blaue, enn ta Jesus Kristus. Ikke vid vattnet i øynans, men vid vattnet og blaue. Sagt du at det vattnet og blaue. Ta han gæta i sujuansara hermøveren her, ta så han vatten og blaue renner ut, og han gjør en pause, han gjør negg på sjus. Han som sa at her, han gjør fragrøying, og vi vet at fragrøying hans i sånn. At det øyla viktig. Klettur kloven fyrir meg. Her drekk jeg særligt vatten og to, som kommer til Jesu. Og ta vattnet til høyla anden, og ta han kommer, så høyrer du en stidla, små rødt, og som vi løser her i Hasongen 2, at hun søt. Det en søt rødt. Høyla anden søtur, fittur. Så det 17. Kongabøk 2. 17. Kongabøk 2. Det at jeg har brukt Bibelen av Tjadal fra 2015 til hver 36. Så ser den ut. Etter Dals Bibelen nummer 2. Ikke kom og si mer at jeg ikke har elsket henne. Etter Anna. Hun mer avtakla enn hvert flest at der bibler Men så gong det opp for meg til King James med den natta. Nå vil jeg vise der 2 vers her i 17. Kongabøk kapittel 2. Tann hendingen her til ta i Elia for til himmels. Og kappen detter ned av Elisha. Og hva ber han om? Ja, her i Bibelen Tjadal. Her ber han om 2 triingar av andan som er av Elia. Det var ussaligt. Det må jeg sige. Ja, ussaligt. Sånn Kongabøk 2, 9. Men ta i var komner i rom, malte Elia vid Elisha, be om okkurst som jeg skal vøyta her over en evig tidsen fra her. Elisa sverre, gav vi at for triingar av andatøynon med å komme iver med. 2 triingar, gjev meg kraft, Elisa. Nu skal du høre hva han verlige av Bibelen sier.
Den ordentlige Bibelen, King James fra 1611, sier så. Samme verset, and it came to pass when they were gone over, that Elijah said unto Elisha, Ask what I shall do for thee, before I be taken away from thee. And Elisha said, I pray thee, let a double portion of thy spirit be upon me. Double portion. Tvøyfaldan skamt. En skamtur til hvordan jeg til tøyner målt. Du først, hvis akkurat skamta, hvis kveiti skamta, så først du ikke mer enn så som jeg viken, eller om dagen, eller om mannen, eller akkurat. Og en skamtur det som til tøyner målt. Det vil si at Elisa finner så som jeg målt, sjåvand av gode. Og her blir Elisha spurt hvordan han vil hava av Guds anda. Og han sier, ja, gjør man bare dobbelt så nekv. Dobbelt så nekv. Det det eneste rette. Dobbelt så nekv, sjåvande. Ikke tryingar. Hva er så hent, hvis at han har kvart atterlig av tryggvande folk, hvis den andalige kraften mitt hava blev at vi finner tryingar at undanfarne atterligen, og så at tryingar, de ebbe ut. Ja, men til lengst han ebbe ut i folkekirkene. Her lengst han ebbe ut. Og nu trykker vi det for sløktene, altså. Her løyt, altså, det så tomt, ta hongren til det, og en trilletråd, hvis du spørs meg. Victor hever at det verset rett, men jeg har sagt det til han heier King James framan fyrir seg. Han sier, let tvøyfaldan parst av andatøyne falla av meg. Parst. Førska King James, hun akkurat som enska King James. Let han tvøyfaldan skamt av andatøyne være pja mer. Be upon me. Upon, det hvis akkurat upon, heter det altså ribbenasaft. Så det at her the glass is upon my head. Og så stendte det her. Og til en grunn for at jeg har valgt å si her som King James sier upon, her ville vi i vanligere tale sagt iver. Men iver, dette glas sier iver munnen høtte. Om det 100 meter oppe, så er det også iver munnen høtte. Jeg vil ikke hava Guds anda iver munnen høtte. Han skal være oppja munnen høtte. Det hva han skal. Det hva han skal slippe at være. Det det som løyv i hånden at være. Halleluja. Løyv å være det. Det er ikke kjøtt opp øyneste petjo. Han skal være oppja munnen høtte. Så skal det heldur skurra i øyrene og følt, ja, vi sier ikke så, sier de, gav vi valgsikna over, vi sier ikke så, men, ja, men det ikke tid som snakka, sier, det Guds ord som talar, og ja, Heilig anden på min høtte. Jeg må fortelle det. Det var i 2011. Jeg var akkurat flottur inn her som løya i 4 år. Jeg var sovna over sofene. Og så drømte jeg til at det var en kvitter fugler som flei opp i meg. Det var ikke en lykka. Det var bare, jeg så han, det var så bjarst. Men det var kvitter fugler, og kvart vilan, og så kom han nærre og nærre. Og så enda det vi at han sette seg av mot høtt. Ja. Sette seg av mot høtt. Og ta jeg vakna i sofene, så litt jeg trutjer fuglafjærer vi så inn av munnen høtte, og 2 diamanter. Ja, det går mye enn. Halleluja.
Ja, så det er altså et personligt ting. Og hvert han kvite fuglen vær, ja, hugsa sinter var signaur. Høyla jeg andre sjåvate. Ja, men bor han ikke ut der åren? Jo. Men han ville slippe at sida av meg tungt. Det var ikke bare sånn, det var av og til, men lett han nå komme fast sånn, og det var slippe omkant høy. Ja, men var det ikke hendt lengt år? Jo. Men her ble det atter du varst nett fast. Vi talte om å si med du varst. Ja. Det forteller meg som færre, altså, second honeymoon og sånn, hva var det? Ja, men, altså, second honeymoon. Så alle andre vil gjøre det her. Men sier du ikke ja takk? Hvis han vil taka det til sånn, altså, du skal være moin, altså. Og ikke tvall, kom du her. Sier du ikke ja takk, så? Det gjør jeg. Og hvis jeg vil spørre deg hvordan jeg vil hava, og hvordan jeg andre, så jeg så sier tvøyfalt en skamt, takk lov. Hva som er det minne? Tvørdringar, ikke talengrum. Ikke talengrum. Så var det til neste verset ui her som jeg skal avduka ui seg her Bibelen her, Jadal. Bibelen gav seg en sjåvante. Det i vers 12, ikke? Sånn kongabøk, kapitel 2, vers 12. Ta Elisa så hetta råpa i han, feir moin, til Israels vagnar og røymen. Verset liut. Helten av versen manglar tid i bibelfellanon. Victor hever helten av vi, men du sørst til at han sier blitt litt flere østene, du varst, og i tog som vi løser i Johanne. Så anker det altså, jeg har alltid sagt at Victors av Bibelen nekv bedre enn Dalsa, eller bedre. Men hun kommer ikke halvans skjegg ved å være King James og lukket, det her mangler alt mulig, Anna. Men det som så som verset er alliaua, la meg lese det i engelsk King James først. Til vers 12, ja. And Elisha saw him, and he cried, my father, the chariots of Israel and the horsemen thereof. Her endar dal verset. King James sier så, and he saw him no more, and he took hold of his own clothes, and rent them in 2 pieces. Først King James. Og Elisha sa til, og han gjeila i mun feir, Israels vagnur og hestmennir herav. Og han sa han oi møyra, og han tok halt og egnu klævun suinun, og skradde teg i 2 stykker. Han skradde sutt egna og helt. Han hei finnst han nudja. Det var det som datt nir fra Elia til han for himmel, til han for visen vaknen opp etter. Ta datt kappen nir. Og han tok med til tog, det var anden. Det var han utja løyve, som han fikk fra gode, og i gode østene. Og han skreier sitt egna ut 2. Det vil si han lett seg ur sin egna, han lett seg ur det gamla mennesken, han lett seg ur kjøtenen, og så teker han, og i nasta verset, vers 13, he took up also the mantle of Elisha that fell from him, and went back and stood by the bank of Jordan.
And he took the mantle of Elijah that fell from him and smote the waters. Bøyna veien for han bruka krafterna som han finnes. Ikke fra Elisha. Men jo, altså, Elia en mynd Jesus, forst du. Da Jesus for til himmels, ta skulle ta boja. Han gav dem bo om å boja i Jerusalem, inntil tar var utgjørter vid kraft fra hattene. Det var det som tar finko bo om, og det som Elisa fer bo om her, det det, hvis du sørst med tar fer opp etter, så kan det være. Hvis du tar ikke at du bi og boje her i togje der i Jerusalem, inntil kvitsuno, så hadde du ikke finnet det som tar finko. Og tar finko Jesu anda, tar finko Jesu kraft, og gjør det lykast der under som Jesus har gjørst. Ikke tøyr, men Guds ande vi tøymon. Vi brukar tøymon. Halli ande brukte tøyr. Halleluja. Det underfullt her da. Ja. Ja. Så at det verset skal sånn til atstanda vi. Og han sa han og i møyra, og han tok halt og egn og klævunsunnen, og skradde teg ut 2 stykker. Han tok oppbøysne kappan til Elia, som fell fra honom og ført til bekar, og stod i bakka Jordans. Og han tok kappan til Elia, som fell fra honom, og slå vøtnene, og sier, hver Herren god Elia? Og ta han i slie vøtnene, skiltos teg hiar og heiar, og Elisa før i rom. Han brukte bøyna med kraftene som han finnes. Slærte Jordan, og vattnet skiltest, og han før i rom. Halleluja. Amen. Det ratta Guds åre, til ærar Jesus, helt altså, som man ville sagt, upp i skudgen, altså, og du varst, hakker enn til. Og det drever ikke, det sitter omgang i om hans er goddomløyga, eller til at god hans er feir, du varst, det sarst og moner her at til dømes King James understryka til at det er god feir som feir hans er, men til Alexanderske bøybene sier at kunne åpna for tog at det mulig være Josef som er feir hans er. Ja, så sarst du til, så er det en lysande hver bøybel er bedre. Lukas 2, 33 og 34. 33, og feir hansara og mauer hansara undravst av det og sagt var om han. Feir hansara? Josef er ikke feir hansara. Hatter en alexandrisk korrupsjon. Og 34, og de hadde vært her tordeaner, ta var drongren Jesus etter Jerusalem. Ta i teg for heimatur, og foreldur hansara varna og ta ikkje. Foreldur hansara, feir hansara, og ditten og datten. Skal lese det som versen i King James. Lukas 2, 33. And Joseph and his mother marveled at those things which were spoken of him. Joseph, han var Josef, ja, det var han. Men han var ikke pappa Jesus. Men Maria var mor hans her. Så er det til naturligt for det naturlige eierne sier navnet av pappan og så mamma hans her. Men det var sånn at det var ikke Jesus. Maria var mor hans her. Og at hans er likame. Men Josef var ikke. To stendet det Joseph and his mother. Og vers 34, her stendet såles nær. And Joseph and his mother knew it not. Atter her. Joseph and his mother. Hva sier Bibelen tja Victor? Feir og maur hansara, vers 33, og vers 34, foreldre hansara. Skal vise dere hva jeg har tegnet her. Anlitt av Satan. Og her. Og en devel vi hatt noen.
Så det kan du vite til babsar i fargen at jeg tenker anlitt av Satan og tykker av Bibel. Kvoi? Det er Satan som er perverterende. Hva sier så først King James? Jeg tok han lykkes ståle på, hun sier det samme som enska King James. Til hun er tøyt år for år, punkt for punkt. Anker har spurt meg om jeg har brukt Google Translate, det har vi ikke. Jeg heier en dokk her som jeg kallte færteltene i roi, og så var en sort nyrettent av henne, og så var en sort klips her. Og her kallte jeg Bibelen oi, og så hekk Bibelen oi her. Så Bibelen la her, som jeg tog etter, og skjermen var oppe, skjermen var omanfyrir. Skjermen var her, og Bibelen la her. Så hukte jeg ned ut av enske Bibelen som jeg tog og skriva jeg oppå her. Øyna oppnå kvønn det. Ja. Lukas 2, 33. Og Josef og maur hansara undravst av det tingene som var tale om han. 34. Og Josef og maur hansara visste ikke av tog. Her pjørst ikke at tegna nekka satans anlitt ved søgn av her, det hadde Guds år. Hadde Guds år. Så får vi gjøre til gjerningarna kapittel 4. Gjerningarna kapittel 4. Vers 22. Her det kyrkjan som byr til Guds at han er blivet forfyllt atter. Ja, av sånnon og jeg som boi heva tar tidsi seg saman mot de høylega tænara tøynun. Jesus. Høylega tænara tøynun. Jesus var ikkje bæra tænare fægirsins. Gjev mer kraft. Han sånner han sier. Vi tar tjau tøy. Hatta var altså Viktor Nordahl. Tui av sånn tog og tar seg saman i hesson stegi møte høylega tænare tøynun Jesus. Gjev mer kraft, altså. Enska King James, Acts 4:27. For of a truth against thy holy child, Jesus, against thy holy child. Det vil si Jesus var Guds fægers baden. Han sa sonur, han sa baden. Førska King James, du er av sonnen i møte til den høylige badene, Jesus. Kvann du hever salva. Og den gamle danska sier òsne barn, ditt hellige barn. Skal jeg lese det? Hetta er ikke en hverdagsdonsk satansbibel. Nei, hetta er en bibel. En ordentlig bibel. Ja. Fra 1640. Angsten så ikke 1632, det må være ta byrjador på arbeid, men så stender det 1640. Til nok ta en blir prenta. 4:22. Til de hav i sannhet forsamlet seg mot ditt hellige barn, Jesum. Hellige barn, ikke tjener. Tænare er en rengtøying, men til òsne, tar det tøyt sikkert rett, men korruptan tekst ur Alexandria, som gnostikarar heva korruptera, og i fyrste og øld, nere i høvusstø, gnostikarana, og i fyrste og øld, Alexandria. Hean tykkara biblir tver, nu faktisk tykkara biblir trutjar, men Guds bibel, Førska King James, hon ur Antiochia, her som
de var her som vi først var kalla kristen. Først var vi kalla kristen. Kristendommen føddes, altså tvåst. Åren til var det kalla i de som hørte til veien, sjående var det av okkon og videre av tøyme, men altså, det første som var kalla i kristen, det var det i Antiokia. Det sier at han ekv. Gjerningan 11. 26. Gjerningan 11 fra 25. Ta for Barnabas av sted til Tarsus for jeg søkja Saulus. Og ta han ei funnet han, førte han til Antiochio. Og til bare at et halvt år sauna og tar seg sammen ved kyrkjene og lærte vel av folket. Og lærersvannene var kallet i kristner først og i Antiochio. Ja. Du en kristen, så kan du reka til nalva strong, eller hver du har kommet fra til Antiochio. Ok, vi er til Jerusalem, men ikke til Alexandrio. Du en kettare? Du et Jehova vittne? Du en flakrande, havlagtur, måla pukkboande prestur? Så kan du, folkekyrkjeprestur altså, så kan du reka tøyna at eller her som du er fra men da man ikke sier sånn her, altså man tar seg ikke om andlig attergransking som kristen, men du kan reka det atter til Alexandria. Og ikke mye vittar. Ja, 8:30 kvöld. Det at det er øyla viktig at Jesu fotla navn vil varvått, og det varvått og i textus receptus skal jeg her fortelja. Og det er øyla viktig at det stender Jesus Kristus, ta det stender Jesus Kristus, og det stender Herren Jesus Kristus, ta det stender Herren Jesus Kristus, og Jesus, og ikke han, ta det stender Jesus. Ikke skal brøydast. Vi fyllt ikke føreska bibelfellan og jeg her. Vi fyllt ikke dem ikke. Eit fet ut i frafallet til helvedes, ikke eit fet. Vi fjerner ikke nekka som helst ur biblene. Det er nemlig så løs at det er til oss vitenskapelige pregva at teksteren som King James stender av, her kunne tingene bytast ved skjei. Det kunne flokkast og flokkar av skjeion. Hvordan ofta Jesus kommer fyrir kan bytast ved skjei. Hvordan ofta Jesus Kristus kommer fyrir kan bytast ved skjei. Hvordan ofta Herren Jesus Kristus kommer fyrir kan bytast ved skjei. Jeg har til tølen i ångsten, jeg har gjort et innslag om det. Det også om Guds skjeitals fingramerke sast i King James Bibelen tvørste jøgn, alltid døyd så. Vi har viring for kvarjon, altså år i kvarjon verset, alla stedene vårt. Alla stedene. Og så vi de borto. Vi de dom og vi jo fullstendig. Vi ikke gang verdra nevne, altså. Men det hver jeg vil gjøre det, så det til tikkere skom, og okkara jo. Så vi vet hva vi har, i ødenføren Jo. De som har samme oppenbering som jeg, de vet også hva de har. Det ikke et døme her, 4 Korinth 5:4. In the name of our Lord Jesus Christ, when ye are gathered together, and my spirit, with the power of our Lord Jesus Christ. Our Lord Jesus Christ, at øyelige viktigt. At han har fotla navn stendur, ta i det som stendur. Men problemet at det ikke det som stendur i Alexandriskun handritun. Men her flokkast ikke og skjeier. Her alt, her bare tilfeldig tøl. Ta i Bibelen pervertera, ta øylagt, ta spilt, corrupted. Og til hva disse Bibelen så dal og Victor Ero. 4 Korinth 5:4 tja Victor.
og ta i tid og ande moin koma saman, skal han i navnet Herre okkara Jesusar, og vi kraft Herre okkara Jesusar, ikkje Herre okkara Jesu Krist, så er han kår Kristus vekk, bare Herre okkara Jesusar. At det er bare eit døme av uteljande dømen, som jeg kunne nevnt, tvørst ur Jøkken og Nødja Testamentet. 4 Korint 5:4 tja Dal. Han skal i navnet vårs Herre Jesu, vi til at ande moin og ande tikkara samankomner vi kraft vårs Herre Jesu. At det er ikke rett. Det er vi kraft Herre okkara Jesu Kristus. Men nu har det det som det ljøver i verløkene. Nu har det Guds ord, først King James. Og i navnet vårs Herre Jesu Kristus, ta i tid sauna i saman, og ande moin, vi kraft vårs Herre Jesu Kristus. Vårs Herre Jesu Kristus. Herre moin øyder Herren Jesus Kristus. Her er ungen takka feil av. Her er ungen sluppur. Her er ikke plass for en falskun anda. Ikke plass for noen. Halleluja. Lad oss så færa til 1. Johannes brev 4. 1. Johannes brev 4. 2 og 3. Førska King James. Her er av kjenna tid anda Guds, hver ande som jottar at Jesus Kristus kommen i kjøtenen, av gode. Og hver ande som jottar ikkje at Jesus Kristus kommen i kjøtenen, ikkje av gode. Her sier Bibelen av Dal og Viktor, hver ande som ikkje jottar Jesus, ikkje av gode. Det er ikkje Guds ord. Tar djeva slupp, tar djeva rum for ytlen andon. Ytlen andon. Sars du? Ja, det er bare så at tar man gjør sånn, så skal man prekva det ordentligt. Du må jo lese ensko King James, for du skal sutja det. For tror slett ikke. Folk heldur til at man lojer, eller ikke. Det vil ikke gjøre, og jeg tror ikke vite andre. Hendet det så det akkur som jeg vil seg. 1 John 4:2. Hereby know ye the Spirit of God. Every spirit that confesseth that Jesus Christ is come in the flesh is of God. Det er positiva. Så det hins igjen. And every spirit that confesseth not that Jesus Christ, ikke bare Jesus, men Jesus Christ is come in the flesh, is not of God. Hatt han fotla treiten, han fotla jottanen, og han fotla noktanen. Speglvendt, lukka fullt i båda veier. Dal. Av det som kjenner til anda Guds, øyne hver ande som vi kjenner seg at Jesus Kristus kommet i holde av gode. Ok. Og øyne hver ande som ikke vi kjenner seg Jesus, ikke fra gode. La meg heller lette være ved å si hva de halvdige om at her. Her mangler helten. At det åpner nemlig 4.000 som det skulle byrge opp 4. Det stender oppe. Øyne hver andre som ikke vil kjenne seg Jesus ikke fra gode, og heter antikrists ande stender her. Nei, øyne hver andre som ikke vil kjenne seg at Jesus Kristus kommen i kjøttenen. Det er det øyneste rette. Og spyr ikke hva han den her som kallar seg Nudje Sottmalen sier. Hun sier akkurat det samme som hesa boar, bare verre. Det naturen og frafallet, du ferdig bort fra sannløkene, og du bedre å gluja, så klarer du ikke å komme opp at du.
tar klarar ikke å komme opp at det. Tar kommer ikke opp at det så får han her. Vi standa her oppe. Vi som standa ved King James. Og vi at laukon angan vi er flytta okon. At laukon slett ikke fylgja at det kunne lust etter okon, eller neka som helst. De kunne luta fri okon, og vi kjenner til at vi tar sannløygan. Om de så ikke gjør det, så har vi denne lykkevel, og for å standa, og vi greier akkurat det samme. Nå det korrupsjonen til Victor Danielsen. Jeg vet som kjenner til anda Guds, øyne hvor andi og jottar Jesus som Kristus har helst rett. Som Kristus, nøy. Øyne hvor andi som jottar at Jesus Kristus er kommet i kjøtenen. Særst han brøyde det. Han må brøyde det. Det er alt er flautande. Tingen er ikke først fra utgangspunkten av. Ja, så vet man, så kan det akkurat som være sin til sålesnær, og sin til sålesnær, sin til sålesnær, sin til sålesnær, sin til sålesnær. Så får man skinkland i sted. Inntil man leiser og bare dette er ur, for av spåren og så liker man bare her på en unkelig her og for ankrar så det convulsions og fråan vever ur munnen og natt kun. Men øyne hver ante som ikke jottar Jesus er ikke fra gode. Han skal jotte at Jesus Kristus er kommet i kjøtenen. Hvis han ikke jottar at Jesus Kristus er kommet i kjøtenen, så er han ikke fra gode. Øyne hver ante kan jotta Jesus, og vi kjenner Jesus. Du tar og ærer Jesus her. Men det er bare øyn Jesus Kristus. Det er bare øyn Herren Jesus Kristus. Det er bare øyn Herren Jesus Kristus som er god kommende i kjøtenen. Og til han tar skulle jotta. Tar skulle ikke bare jotta omkring Jesus. Du tar og ærer Jesus her. Skal jeg prekke at her for der? Korint. Korint. 4 Korint. Er det 17 Korint? Ja. 11. Nemlig, 17 Korint 11. 4. Det er om han som kjemur prætikar en annan Jesus. En annan Jesus. Ikke en annan Herren Jesus Krist kom han i kjøttet. Så har du defineret han nye til minste detalj. Er det Jesus ur Nazaret, så er det Jesus ur Nazaret. Er det Jesus Kristus, så er det Herren Jesus Kristus, så er det helt inn i her. Det er ingen annar som man kan taka feil av ta. Tog hava ødel årene tøytning i Bibelene. Til om han som kjemur prætikar en annan Jesus, kvann vi tar vi ikke prætika, eller om de får en annan anda, kvann de tar vi ikke finnje, eller en annan gledebåskap, så er det hongur alt saman. Er det en annan gledebåskapur, så er det en annan Jesus. Og så får det en anda i samband med en annan gledebåskap og en annan Jesus. Ja, eller får det en anda, så er det en annan ande. Er det ikke den rette Jesus, er det ikke den rette gledebåskaperen, så får det en annan anda. Så det blir til å få en annan anda. Og det blir til at høyre en Jesus båen som ikke er Jesus Kristus. Altså, ta i meiner svarstall i stedet inn i kyrkene og prætikar om Jesus, så er det ikke Herren Jesus Kristus. Det er ikke min Jesus. Det er ikke min Jesus Kristus som han prætikar. Det er noen annar. Han kjennes det ikke vi. Og ta i
Jesu Mettebel Kristensen prætikar om omkring Jesus, så det er ikke Jesus Kristus. Det er ikke Herren Jesus Kristus. Nei. Det er en annan gledebådskaper. Det er en annan anta. Det er en annan Jesus. Det her var det altså. Ja. Så hadde det. Det er så vel. Det er lykke et ting som jeg må nevne om Elia her i Hedlen. Ta i han ta i rødden kjemur, og at han har gjerstjalt han en eldur, men Herren var ikke i elden, og at han har elden en still, små rødd. Og det var så, ta Elia hørte henne, at han badla i anlitt sutt og i kappa suinn. Hatt hever en naturlig forklaring, og hatt hever en andlig applikasjon. Den naturliga forklaringen er ganske til at han bligtast. Men den andlige applikasjonen ujasen her at ta i rødden kjemur at du tar badla det i kappan. Det er han at kappen er en mynd om Guds kraft og nærvero. At ta i Guds kraft og nærvero kjemur, så badla du det inn, og i henne, og du kjerst omhøymen av, du lukkar han ute, og du verger det som du finner. Lykka som Elisha, han fikk det, han fikk kappan til Elia, ta skradde han sitt ekna, og tog kappan til Elia, og føra bruka han bøynaveien. Sørst du, han badla seg ui kappan. Hva stendur til Matteus 6? Men tu tar du bijurst. Ta fær inn i kamar tutt, og låka horna. Og bi til fægers tunns. Lett om lesa det. Matteus 6. Fra vers 5. Og ta tu bijurst. Tu skal ikke, nei, vers 6. Men tu tar du bijurst, fær inn i kamar tutt, og tar du hevurs lete attur hortuna, bi til fægerstund som er i London, hvor skal han fær inn i kamar tutt? Hvor ikke bare bi akkurat der som han er? Jo, det kan man òsne, men òsne kamar er òsne til lønda plåse. Til her, det er ikke bare casual, som man sier. Det er ikke bare og på ma og få. Det er ikke bare lattgjørst. Det skal være, det skal hente inn i ui tunne hjärsta. Ja, men til her og i Elia høyrer røddene. Til her inne. Til her inne. Han sjálvur Filippus tar han hørte andan tala til sin. Tar man høyre, og Peter oppi tetjene, anden sier vi han. Da leser du øyelig ofte jøgnen gjerninger apostlene. Anden sier vi han, anden sier vi han, anden sier vi Ananias, anden sier vi Paulus, anden sier vi Peter, anden sier vi Filippus. Orska det at her baptister? Hatter i apostlasøvne. Apostlasøvne, Jesus var ferdig himmels. Hallig ande var kommet. Hallig ande var kommet. Ja, men det enda i alt i 120. Hvor sier det? Hvor skulle det til? Var det bare det som hadde bruk for det? Ikke vidt. Jeg har bruk for hallig andan. Jeg har bruk for hallig andan. Jeg klarer meg ikke uten han. Og han var ikke en personlig nærvære for tøy, men en jeg vet ikke hva, mystisk og et eller annet ørvisen nærvære for åkken i det. Han akkurat det samme.
Sådana Korint 13:14, Paulus skriver til korintare av ödlom månen. Nøye Herrans Jesu Krists og kærløyge Guds og samfella halga andans. Vi er vidt ikke nødlom. Nøye Herrans Jesu til vi Jesus Krist, annan person ut i øynjødene, personlig at gjøre. Kærløyge Guds til kærløyge Guds fægersins, det er vi han personlig at gjøre. Vi er god fæger personlig. Det er han som vil manifestera den kærløygan. Så elskar jeg god høymen at han gav sånn sånn. Og samfelle halga andans, til sjølvande vi halga andan personlig at gjøre. Det kunne vi heva. Det kunne vi heva. Det øya vi det heva. Romerbrevet 15:30. Nu er bønne tekkum brøvur, fyrir Herrans Jesu Kristi skyld, og fyrir kærløyga andans. At det strøy saman vi mer utikra bønnen til Guds fyrir mer. Kærløyga andans. Hvordan hongra det saman? Hver elskar kvønn? Kvønn elskar anden? Okkun. Han er talsmæver, han er uggare. Hvem uggar han? Han uggar okkun. Johannes 14. Johannes 14:16. Og jeg vil bia fægeren, og han skal djeva tikkun en annan uggara, at han må være tjatikun æver, enn ta sannløkans anda, hverjun høymeren kan ikke takke imot det, av til at han ser han ikke, og heldur kjenner han, men tid kjenner han. Til at han bor tjatikun, tja er, vi så jo nev, okkara midlun. Tjatikun, han bor tjaokun, og skal være uitikun, vi er edda, uitikun. Når kom han uitdør? Av kvitsun. Ta blir der filter. Hev du haft et kvitsun opplevelse, gau? Det vi er. Ikke øyna fyr, ikke tverfyr. Det vil jeg hava avframhaldande. Det vil jeg hava så ofta som jeg bie. Hver jeg fyr er bie, så bie god fytla med. Vis sin kraft, vis sin anda. Og det er ofte at det ikke hender med en bie, men da jeg sitter med å lese, altså en time, halvan time, 17, etla 17 kvölde, så knappelig, så kommer en kraft iver lender her. Vi setter glas på her, Johanne. Knappelig så lender det, så føler det at det kommer. Det er det som jeg har brukt å ta bie dagliga nu. Dagliga. Ja, dagliga. Ja. En baptister i Reykjavik som vi kjenner. Han deier nu, han er Steingrimur Esterøy. For at det kommer sjøma som er at han vittnar alltid. Han vittnar alltid han les Johannes 3:14. En som Mose hov upp høggormen i eidemørken i, så mun mannssonen verða upphaven. Til þess að hver som han tror. Så stod han her, blanda Íslands og blanda fyrir. Han flyttet til Íslands i 14, og bo her, var kævar her. Han ble sjukur, og han nesten deier, opererer av det vårt, og så opplevde han det, og i dreime, at en angel kom til søgn. Edla Herren, han visste ikke, han fortalte det, og rett jo noe glas av vattnet, drekket her, og han drakket her, og han fikk styrken natt, og han kom fyrir.
Ja. Og glas av vattnet. Lufsens vatten. Ja. Halleluja. Gjerningan 2, og ta i kvitsun og dævren var fullveis komen, when the day of Pentecost was fully come, var det ødel vi øynun samljaume og i øynun plosse. They were all with one accord in one place. Og brottliga kom til et ljau fra himne, som var øynun susande, mektig vinde, og ta fyllte alt huset her det saute. Hva var det her? Hensom vinteren ta manifesterer nærværen av Hellig Andan. Han kommer i kraft, som en vinter her. Akkurat som han kom her til Elia, en mektig vinter. Men så tar han vær kommen. Ta vær han ble ikke vi av en mektig vinter som riste og skradde klettene. Ta han vær kommen, ta vær dette stilla bløya røtten. Inni ui. Jesus sier det, at vi skulle ikke hitje etter, du vet, at Guds rydde skal komme her eller her eller her. Nei, til innan ui okkom. Her som God bor innan ui mennesken, her Guds rydde komme, langt og nu. Ja, til jøkken Jesus, til jøkken hans blå, til jøkken til at kletter vært loven for jøkken. Susande mektig vind, og ta fyllt i alt huset her til sautu. Og ta byrstust tøymon klovnar tungur, lukka som av elde, og ta settist du på, og på. Settist du på. Settist du på, kvann av tøymon. Ta i det oppjå, så hever vi Guds kraft å gjøre. Her finner det Guds kraft til tjenest. Og det var ødel fyllt, og det var øyne fyllt, sagt du? Og det var ødel fyllt vi halga andan, og det var å tala vi øren tungen, så som anden gav tøym frambor. Halleluja. Og at det hendte så her, men først og fram til gjerninger av apostlene Tudjo, så hendte det atter. Ja, og til hendte atter så ta. Menga ganger. Gjerningan 24, medan Petur enn tala i hese årene, fell halvjanden og ødel teg som holdt året. Og tøyr av omskjeringene som tro var offerner, så mennesker som kom vid Petur i av til at og høytningene øysene var uthelt gava halvgandans. Og høytningene øysene var uthelt gava halvgandans. Så jeg tar hørte til tala vid tungen og ha med det god. Ta tøk Petur til åra. Kan nekra med vår skjuta vattnet, at hese skulle øyvire døypt, som heva møttidje halgandan, øns vel som vid. Tar høyde møttidje halgandan. Og herren, nu møttidje hese halgandan, øns vel som tar, akkurat lykka. Og han beid til at være døypt i navn i herrans. Ta bøy til han steg av seg det her. Så får Petur til apostlarna, og han forteller det her. Han forteller det her til det som hendte. Og ja. Gjerningan 12. Nei, 11 og 15. Petur forteller for hinn apostelen det som var hendt her. Og som byrja i å tala, fell halvdje anden av teg, øyns og okkon. Byrja vi. Det vil si at kvoitusun og hendingen endur tøgse. Hon endur tøgse. Ja, men hon endur tøgse i øysen i gjerningen apostlene 8. Ta i Filippus var ferdig om han til Samaria og pratika, og de hadde hørt og tidsi vi Guds året, de hadde overdøpt.
Ja. Gjerningarna 8. Fra 5. Ta for Filippus åman til Samarius deir og prætika i tømmen Krist. Og folk vi øyne samlige om og gav gætur etter tømmen tingene som Filippus talaði, høyrande i suttjande kraftarversen som han gjørte. Til eurøyner andar råpand vi herrar rødd, kom ut ur mongon som var heltidgen vitt tøymon, og mong tidgen vi lamningen og som var lammen var grødd. Og det var mykje frøy ut i stegen. Så er det Simon Gandakadlor og ditten og datten. Vers 12. Og ta i teg tro og Filippus prætikande tingene vi vujande kongadømme Guds og navnet Jesu Krist, var teg døypt, begge menn og kvinner. Hevde seg hatta til heimamsjøvsfolk og kyrkjefolk, begge menn og kvinner. 8 unge bøten, og hele bøyer her, 8 unge bøten, men begge menn og kvinner var døypt. Du finner ånga stene og i ødlun Nudja testamentet noen, her det stendur og linjene at bøten være døypt. Ånga stene. Du måst gita det til det. Du måst krosta det inn i middellinjen der. Det var altså, men at menn og kvinner var døypt, det stendur. Og det som stendur, det er at vi skulle prætika evangeliet, og de som tekka vi trygg, de skulle være døypt. Du er frelstur fyrst, så var du døyptur til det som Bibelen sier. Vers 14. Nå tar jeg apostlaner som var i Jerusalem hørte at Samaria hei tidsi vi og Guds. Sørst du tidsi vi til å komme til trygg og var døypt og alt. Send du tar tiltøra Peter og Johannes, hverjer tar var komner om han, bau og fire tøymon, at de måtte møttøka halgandan. Det høtte ikke møttidjan. Tog som enn var han fadlen på ångan av tøymon. Den manifesterer i hendingen var ikke hent. Men var det ikke innsikla i det? Det er ikke trygg. Har du hørt evangeliet var det ikke innsikla i? Jo, de har haft heilig andan og ser som frelst, annars var det ikke frelst. Men tar man mangla i nekka, og til her og i tid baptister standa, til kun manglar nekka, ödlun somlun. Det sier jeg utan å himprast vi, jeg synes ikke du atikun, jeg hører du atikun, jeg vet det. Jeg vet akkurat hver ditt jo. At jeg møtte møttek heilig andan, hatt det salvelse, hatt det så det flyter iver, så hatt det så glaset blir fullt så det renner ut ur glasen. Hatt det til høyt møttidje Johannes 4, 14, til høyt det møttidje, at de hadde møttidje kjeltene i nøyse, men de hadde ikke møttidje sånn at kjeltene kunne være blivet til eier som flømte ut ur dem. Til å komme til Johannes 6:30. Til måneder av Johannes 4:14 og Johannes 6:30. Det det. At de måtte møttøke halgandan, tog som enn var han fadlen på ångan av tøymon, øynans at de var døypt i navn i Herrens Jesu. Ta lødde tøysunar hendur av teg, og teg møttøke halgandan. Fyrst for ble døpt i andanon, til å være i Reykjavik, til et møte, et evangelisk møte, og en lutherskare kyrkjo, og en røysande troboere fra Norra var her. 13. februar 94 hendte det. Han lei hendur av meg. Og møtet var livet, falsen for ut. Jeg sier, jeg fer ikke for jeg møter ikke det. Så jeg knella her, var nere i knæ, og han stod oppi meg helt hendene, synder ut fra, og leie hendene av, og sånn der, og bæ, og i tungen. Knapplig han så blitsa det for egen nammer.
kraftut kvitt ljós, kvitsun ljós, kvitu kvætt, veist du kvætt? Og gammalt engst ord er også Whitsun, kvitu sunna. Det merker kvita saulen. Det merker at hele anden er et bjarst ljós, Guds ljós, det bjarsta ljós. Hver sutja vi til gjerningen apostlene. Her kommer en mævur rujandi og en av som er Saulus av ved til Damaskus, og så skal en kvitsun ljóse, om han lever han, bjarst ljós for himmelen blinda, gjør det han blinda. Og han hørte en rødd, hinner hørte ikke røddene. Men det sjå alle ljóse. Mange bestemt, jeg halte det var så. Alle ljós. Kvitsun ljós. Jeg har sett det. Ja, men kan sett det. Ja. Det enske ordet Pentekost, det kommer fra griskon. Det er mest til øtlanda vi har trusja gjøre. Pentekost. Pentekostel kommer herfra. Men det hever vi at gjøre at det er holdt trusja det er fra påskon til kvitsun. Og så heter disse hatunar vore og og jødadømmen. Ja. Ja. Ta litt hendur av der, og tar møte og halgandan. Det er nekka vesen her. Og tid som er nok til handaanlegging, jeg legger ikke hva til sier, men det er en av grunnlæren Kristus her. Det er det. Jeg var en av fri Hetland i 95. Og vi er ankra viner som er i Hetland, jeg er i Lærvik, i 6 veker smuja i her. Og så bor jeg en sjøma som er her, og her arbeid ankra folk fra Sandnes, og medveren var føringur fra Rydovik, faktisk, Østlendingur som bor i Rydovik. Han drukna i året etter, han gikk borster. Og etter det var her. Men de hadde husmøte her. Og vi var bjøret å komme vi, og jeg var egentlig fyllt ut av. Og så var det til at onker skulle tale, og det var egentlig torrslitt. Og jeg spurte, ta lukka som stekka jeg opp, og jeg spurte, kan jeg ikke slippe å fortelle sin tur? Så fortalte jeg en rikko som jeg oppliva bare. Fra Rettjavik og Ærestan. Og dette var alt baptister, vet du. Og så spør jeg om hun kunne slippe be for dem. Og jeg får så rundt lei hender og alt. Og ikke hente. Ikke manifestasjon av noens lei. Men så får vi det sted. Vi kører så fra Sandnes til Lærvik, det tenker han halvann tøyma. Og da vi kommer inn og skjømmer som her som vi bor, da snakker konan i husen om vi teg i Sandnes. Det hadde det akkurat ringt. Og her flente alt. Alt flente. Høyligan later. Altså, det var blivet salva i gledesoljene. Lukka som Jesus var, salva i gledesoljene og pomsene fela var. Altså, de fikk nesten ikke fortalt hva var hent. Men da vi var ferdig sted, så begynte jeg øyne flenna, høyligan later. Og så smittet jeg det, og det var alt som var i byen for det, det kom bare øll, og de bæra, altså, de blev bæra så salig, sel og gled, og flento. Ja. Og flento.
og så videre, og flento. Ja. Halleluja. Hebreerbrevet 6, fra vers 8. Tess vegna færande fra byrjanarsetningen av Guds lære Krist, lett om okkom færa vujare, fra med at fullkommen løyga, øyledjandi attur grunnvøtlen av omvending fra deg verskon og av trygg for møtvis gode, av Guds læren om døpar og handa avledging. Handa avledging ikkje bæra til at innsett omkran i tjenastu. Det ein parstur av det. Handa avledging iverføring av kraft. Trygt du edla oi. Joshua var fullur av anda og visdømme. Andan og visdømme. Tog Moses hei lagt sånne hender av han. Moses hei lagt sånne hender så han har bio og iverførst. Ikke til han vil vilja det, men til God hever. God hever brukt Moses her hender og så det snart virka til. Det det samme som tar Jesus Jack og de kommer ved bøtten og bør han legge sånne hender av deg. Det gjør det han så. Han signer deg. Altså, så sart du på av han geng og legge hender. Han gjør ikke. Han hever ikke. Han hever ikke djeva. Men det en som hever nekka djeva? Som øyer nekka? Ikke øyer, men som, ja, her som Guds ande bor i og en særlig en hatt, så fløyer iver. Så sånn at du legger hender og øyn, og bier for noen, er så hender nekka Guds ande brukar det. I 2004, i Rydvik, jeg gikk og lese av for sev, malarar. Så kom jeg til et hus lengt i Rydvik, og de avværa med Arne kom til det huset, pass på han her, han en svaglig fyr, en danskar som bor her, løya i et hus her. Eller nei, 8 da faktisk. Og drakk, farlig kanskje og sånt. Pass på han. Jeg fører så inn her, og kom her, stendur med over her, slåpperått her, og fløsker flauta og sånt. Jeg fører så, og leser malerne og fører sted. Som i gengi om man gjør trappen her, så sier hele anden, for vittna fyrir noen. Han sier, jeg hørte ja. For vittna fyrir noen. Og jeg stekka i. Og jeg vente vi. Og jeg åpna horen atter. Jeg har givet en traktat. Det var det som var. Og tar jeg åpne horen og tar stendren og leser traktatene. Og jeg spyr, jeg kan slippe vittna for det, eller jeg kan vittna. Han sier, ja, kom inn du. Og så bjør han meg kaffe inn i stovene, og jeg forteller. Og så spyr jeg, kan slippe bia for det. Ja, han sitter så her, og jeg stand i ivren og legger hendene bare ned av høttesjånen, og bia først av føreskon, så fer jeg ivrig tunker. Og jeg bia 2 minutter av tunken, og så teker han knapplig han ble klakker, han teker i hånden av meg. Hva var det? Av og ble jeg varm, sier han. Han sier til at jeg får et skåt, altså det kom akkurat ur håndene, ned i kroppen, og han svarta i knapplig alle som han var. Han var alltid reier, og jeg sier hva det var hele andans kraft. Og han ble torlagtur, han drakk ikke. Jeg kjøpte husene fra honom, til det husene jeg gjør i stand. Til her hele anden tog seg ved meg. Og i lenge tog, inntil flott i hegane. Ja. Ja.
Men ja, han flyttade så till Danmark. Han sålde mer husen och flyttade till Danmark. 8 år sådana hörde till att han var dottern och dojater. Men kvart så hänt vi det vet inte. Men här hände något verligt vid honom till så pura säkert. Han var en drankare. Han drack inte. Och jag för vet jag en flöjt för natten. Han säger det var helt märkligt. Helt märkligt. Alltså, han har mist trångten till brännvin. Det var bara väck. Det var akkurat som det var brett ur den. Försvunnet. Men till det som att god kan gott virka ett under och lösa ett människa, reka andan ur det og rönsa det. Men hvis det människa ikke passar på seg, så kommer det atter, og det kan godt komme verre atter. Du måste passa på det. Matteus 12. Matteus 12. Er det ikke her? Jo. Fra vers 43. Ta i hin aurøyn i anden færen utrøyne manne, gongur han jøkken torstue, søkjande kvilu, og finner onka. Ta sier han, vil vende atter inn i husmut, kven fra kom ut, og ta han komin, finner han det tømt, saupa og prutt. Det nemlig det. God kom til her og tømte alt og saupa i det og prutte det. Ta fer han og teker vi seg sjálven tjei andar, møyre vonder enn sjálver han, og tar fer inn og bygg her. Men til det som ta skal du være og på vakt. Ta skal du heva gira lendar sinnestunds vid Guds åre. Du skal være vardur. Du skal ta tjolm frelsunar på. Og du skal være vardur. Verja det. Jesu navn. 4 Peter 8:13. Hvers vegna giri upp lendar sinnes tykkara, veri edruer. Giri upp lendar sinnes. Lendaner her nirre, her som du giri det. Men her at gira lendar, han samanlokna her vi lendar, sinner her, gira seg, verja seg, dekka seg, tankaverna, at ikke slipper inn, halda det ute. Og her teka hverja hoksan, så kjøtt som hun kommer opp, at hun ikke slipper til å bliva til mer enn at tanken ikke slipper at utvikla seg, ikke slipper at bliva til mer, ikke slipper at festa røtter. Tanken skal simpelthen hertekast. 4 Korint 12. Men hver det? Det er somme ting som jeg ikke har tale om lenge tog. Ja. Sånn Korint 12. Fra vers 3. Til at tau at vi genga i kjøtenen, så krutja vi ikke etter kjøtenen. Vi krutjast ikke etter kjøtenen. Til at våpnene av okkara kruksførslu ikke kjøtlig. Okkara kruksførslu våpen ikke kjøtlig. Våpnene av okkara kruksførslu ikke kjøtlig. Men måttu til mektig, men måttu gjøgnum god til at tåa nyer vuivirskir. Vuivirskir til festningar. At tåa det brøta der nyer, gjøgnum Guds kraft. Mektig, eller måttu gjøgnum god til at tåa nyer vuivirskir. Kastande nyer uimyndaner, og hverst høgt ting,
som opphevjar seg sjálft og i møte kunnløyga Guds. Tan Guds kunnløyga du hevur, jeg veit hetta, det er det som du skal heve her, det som hevjar seg opp, det som vil køyra tan Guds kunnløygan du hevur vekk, det som vil, du veist, det er alltid en bardeg. Det skal du kasta nyer. Kasta det nyer. Ja. Kasta det nyer uimyndaner. Uimyndaner, som ting som vi sutja fyrir okkur, uimynda okkur, tankar som kommer, som ikke av gode, som vi vita. Tog vi samanbera alt vi Guds år. Det kastar vi nyer, hvis det ikke av gode. Og hver ting som opphevjar seg sjálft og i møte kunnløyga Guds, og førande inn i fengaskap hverja hugsan til lydnis Krist. Førande inn i fengaskap hverja hugsan. Hver tanka, hverja hugsan. Er det ikke at det skal alt gjerast loje for Kristi? Det er der. Vinner du handankampen, hatt en kamper som to bergist, og hatt en andalig kamper, sjalt man gong fyrir seg, utunnen uimyndanen og utunnen hugsanen. Det her tan større kampen er. Ja. Det er det. Vinner du handankampen, så er du vunnet. Og det her, og det er så utrolig viktig at du endur nudjar det. Og det er at du kan bli frelstur. Baptistene vil sagt at du kan ikke missa det av han seg. Hva hever du så? At øttast? Nei, ta du blir frelstur, ta stande byrja bardagen. Ta byrja bardagen ordentlig. Rom 12, fra vers 8. I bøne til kontestvegna brøver, vi miskunner Guds, er til bjaue fram til kara likam fløytel, og et livande slåtteroffer, høylagt, god gautætjelit, som er til kara skinsamlige tjenesta. Reasonable service. Og vi er ikke sammyndager vi henda heim. Vi er ikke sammyndager. Jeg vil lujast fra hesten heime. Jeg vil ikke at det skal blendast ut i heimen, lukka som så at jeg blir luimaver til han, lukka som en magnet, og her som heimen er fer, her ferdig er bare blindur. Nei, ikke talingur om. Vi er ikke sammyndager vi henda heim, men vi er tid ommyndager, but be ye transformed. Vi endur nudjan hoa tykkara. Det er det som hesten danskaren manglar. Han manglar at jeg kjøpte en bøyne av en bøybel, for dagen etter vi er en bøybel til lansere. Jeg visste hvor viktig det var. Men det er så rævelig viktig at du totalt vaskade vi årene. Vaskade vi årene. Daglig. Kvant han øynast av det. Og det som hever sterskast og avvirskan av det, ditt hjärsta, ditt sinne, ditt anda, ditt innre menneske, at det er Guds år og ikke anna. At du ikke leter andre ting avvirska det, det er så flides du. Og så setter du nøst med at du tar med tingene, og du blir til det som du fylkjer. Du blir løyker til det som du fylkjer. Det stender omstand i skriftene. Herren avværer om at fylkja fafongd og tingene til, så at du ikke verer en fafongd løyga som det. Du verer som det som du fylkjer. Tøy er det stendur. Jeg vet skulle genga fra dør til dør på, ja. 17 Korint. Troi. Sånn Korint 3:16. Nå, Herren er tann anden, og her som ande Herrens er, her er fralse. Men vid atler vi oppnån anlite.
skåande som ui en glære, et glære glas, et en spegel. Skåande som ui en glære dørd herrans, vera ombrøyter, og hina som mynd fra dørd til dørd, enn ta som av anda herrans. Vid alle vi åpne anlite, suttjande, herren til skølen i akkurat egen tid, han sier åpne anlite til han akkurat hos om Moses og skølene for torre egen i Gamla testamentet. Det stender her i vers 16, høyast hetta tøy det skal venda til herrans, skal sløre være til bostor. Vi da var ikke slør. Vi da var oppi anlite. Dorten bor jo hun skoin i sjøkken noen. Vi åpne anlite skåande som en glære dord herrans. Ta glære hetta. Hvis du ikke brukar hetta og leser i Hesun, fyller du i Hesun, vaskar du i Hesun, så stagnerar du og du dorst. Du dorst. Det er livsviktigt at du leser i Bibelen kvant han øynast av det. Jeg leser tutsjesøyre i det. Og jeg leser tutsjesøyre i morgen. Jeg leser Timotheusarbrøven her i kveld. Ekstra. Eika. Ja. Vera ombrøyter og hina som mynd. Hina som mynd, hverja mynd? Skående som en glære dårlig herrans. Hver mynd er det vi vera brøyter ui, eller til? Det er mynd som vi skåa. Hver mynd er det? Dårlig herrans. Hver sutja vi denne? Og i skriftene. Og i skriftene. Det takk lærer vi til ui. Men vi vil ombrøyter fra og innan som mynd fra dult, det vil si vi er i avsvære dult, genga vi vujare og halde av fram og pressa okkur inn og fylgja herran, så genga vi fra dult til dult. Det vil si fra øynun mali av dult til et hagre mal av dult. Fra dult til større dult. Ikke bare fra dult til somodult til somodult. Det er ikke så løs og gode. Nei, det er alltid møyr. Det er alltid møyr. Årtøsene 4 og 18. Men løy hinna rattvisu er ein så hitt skuinande ljøse. Ljøse? Kvitsun ljøse. Kvitsun ljøse. Som skuinur møyra og møyra. Møyra og møyra. Et hinnun fullkomna degi. Det vil si at du byrjar å genga, det er ikke skumlet, men her er til ljøs som skuinur, du gonger løy hinna rattvisu. Og så blir det, så er det til at det skuinur møyra og møyra inntil til dævur. Fullkommen dævur. Halleluja. Herren signet til tess. Herre, vet om at nu var det helt lengt i kveld, og det er sin samansett, det er sin hist og pist, men vi om at signa og styrkja kvann ønstakkan som lustrettes nere nu, vi om at he må smakka tunna dult, tunna nærveru, vi om at he må koma fra Johannes 4:14 til Johannes 6:32, og bliva fyllt, så at det er livande øynar må fløa ut ur tørra bukje. Eier av livande vattnet må fløa ut ur tørra bukje. Halleluja. At de må drekka, at de må få en slursk fra til Herre Jesus. Gjev dem mer drekka. Hver en som tister. Som du sier, hver han som tister, han kommer til munn og drekje, Herre Jesus. Så som sier du. Be om at de må, at vi kommer til øyne hver, må komme til tøyn og drekka. Og Herre, du vil gjeve noen, du vil gjeve henne. Og du vil sløtja tostan, og du vil gjeva dem livande vatten, så det flyter iver. Så det vil være full, og i livande vattnet. Full i løyve, full i glede. Ja,
Halleluja. Du kommet at gjøre okkur liv, og liv mør iver fløymande. Halleluja. Takk, Jesus. Mør rujlian. Fullt så til rukt liv. Halleluja. Og så ta fløyer opp inn i evet liv. Takk og lov. Signa kan ønstakan herre. Legg denne hånd av deg. Og fyll deg ut din kraft. Og dekka deg vi tunn døyra bare blå i Jesu navn. Amen.